Ja, først og fremst så vil jeg få takke for invitasjonen til å komme hit og snakke om prosjektet Ansvarlig salg. Det er jo alle enige om at det er viktig å redusere salg og skjenking til mindreårige. Og både i Norge og i et økende antall land så er det et sentralt mål å redusere alkoholbruken blant unge under 18 år, og spesielt det å utsette ungdoms alkoholdebut, som dessverre vi vet at skjer i mange tilfeller alt for tidlig. Og som et ledd i oppfølgingen av regjeringens handlingsplan mot rusmiddelproblemer 2003-2005, så er det en rekke tiltak under iverksettelse. Det er blant annet satt i gang en holdningskampanje mot alkohol, og bakgrunnen for kampanjen er den økende alkoholbruken i samfunnet generelt, og da særlig blant ungdomsgrupper. Og målsettingen med denne kampanjen er først og fremst å bidra til å redusere bruk blant barn og unge, og målgruppen for kampanjen er også barn og unge. For å kunne påvirke alkoholserveringens negative virkninger som overskjenking, skjenking til mindreårige og rusrelatert vold, så skal 9 kommuner, det er vel dere som sitter her, kan jeg nevne, delta i et regionalt rusforebyggende pilotprosjekt. Prosjekt Ansvarlig salg tar utgangspunkt i næringsetatens Oslo-prosjekt, som vi tidligere kalte Rusbrus-prosjektet, fordi vi var veldig bekymret når denne rusbrusen kom, og da måtte vi sette i verk tiltak mot den, og har vi også så utvidet det til å gjelde all type alkohol. Og prosjektet det retter seg mot salg, skjenking og langing av alkohol til mindreårige, og passer godt inn i regionsprosjektets målsetning om høyere debutalder, redusert tilgang, langing og salg av alkohol til mindreårige. Rusmiddeletatens kompetansesenter og næringsetaten i Oslo kommune vil samarbeide med dere pilotkommunene og legge til rette for gjennomføring av tilsvarende tiltak i kommunene hos dere. Oslo-prosjektet startet i 2003, og prosjektet sørger primært for målrettede kontroller av butikker og skjenkesteder for å avdekke salg og skjenking av alkohol til personer under 18 år. Og resultatene av kontrollene har dessverre vist seg å være nedslående. Det avdekkes mange tilfeller av alkoholsalg til mindreårige helt ned til 14-årsalderen, og tilsvarende tilfeller er skjenking til mindreårige ned til 14-årsalder på utesteder. Det har også blitt avdekket tilfeller der mindreårige solgte alkohol fra butikk, og flere tilfeller er langing til mindreårige faktisk helt ned til 12 år. Salg og skjenking til mindreårige er altså i Oslo et omfattende problem. Samordnede kontroller er blitt gjennomført av næringsetaten og forebyggende avdelinger ved bydelsstasjonene i Oslo politidistrikt. Og det er ønskelig at prosjektet nå kan utvides til også omfattende forskningsdel for å fremskaffe sammenlignbart tallmateriale slik at man kan følge utviklingen over tid. Og næringsetaten er i ferd med å undersøke om det er mulig å få prosjektet godkjent som et EU-prosjekt. Og dersom det lykkes, så vil det innebære et samarbeid med minst 2 andre større byer i Europa, og det vil være ønskelig da å følge ca. 5000 Oslo-ungdommer gjennom faktisk så lang tid som 10-20 år, med da fokus på debutalder, på medisinske skadevirkninger, sosiale skadevirkninger, kriminalitet osv., og hvilke årsakssammenhenger det er som gjør seg gjeldende. Oslo-prosjektet har så langt vært vellykket ved at man nå avdekker langt flere overtredelser enn tidligere. I forbindelse med prosjektet så har næringsetaten tatt initiativ til opprettelse av en arbeidsgruppe som da består av næringsetaten, rusmiddeletatens kompetansesenter, skoleetaten, de forebyggende avdelingene ved stasjonene i Oslo politidistrikt, Alkokutt og et kommunalt foreldreutvalg. Og arbeidsgruppens målsetting er å gjøre foreldre og voksne bevisst på de konsekvenser mindreåriges bruk av alkohol kan medføre. Byrådet ga i 2004 250 000 kroner til Oslo-prosjektet, og har for 2005 gitt ytterligere 200 000 til en videreføring av prosjektet. Vi synes dette er viktig å prioritere. Da tenkte jeg skulle si litt om Oslo kommunes skjenkepolitikk generelt, for det er mulig at alle kommunene ikke har den samme politikken, men mye av dette ligger hos kommunene å bestemme. Oslo kommune, så vi må forholde oss til et betydelig antall serverings- og salgsteder i forbindelse med forvaltningen av dette lovverket. I Oslo så har vi så mange som 1000 skjenkebevillinger, ca. 400 ølsalgsbevillinger og 23 salgsbevillinger til vinmonopol. Og det sier seg selv at vi har da en god del å holde styr på i denne sammenhengen. Blant annet så har vi, eller til sammenligning så har vi dobbelt så mange skjenkebevillinger som det Bergen har, som er en by som ikke er så veldig mye mindre enn Oslo.
I fjor så avslo byrådet 40 søknader om salgs- og skjenkebevillinger. Det ble utført vel 5000 skjenkekontroller og 1500 ølsalgskontroller. Og næringsetaten søker å målrette kontrollen mot steder hvor det erfaringsmessig er problemer, og skjenkesteder og butikker der det skjenkes eller selges alkohol til personer under 18 år. Og til å foreta den praktiske utøvelsen av kontrollene så bruker etaten ca. 60 timelønnede kontrollører som er rekruttert fra Politihøgskolen, og noen er også pensjonerte polititjenestemenn. I 2004 så ble det inndratt 59 salgs- og skjenkebevillinger for brudd på alkohollovens bestemmelser, hvorav 12 skjenkebevillinger og 5 salgsbevillinger ble inndratt på grunnlag av skjenking eller salg til mindreårige eller overskjenking. Det offisielle hovedmålet med alkoholpolitikken i Norge, det er jo selvsagt å motvirke de skadevirkningene som alkoholforbruk kan føre med seg. For å oppnå dette så er det gitt og tatt i bruk en rekke forskjellige virkemidler. En type er forebyggende holdnings- og opplysningsarbeid med sikte på befolkningen, og særlig de unge, til å innse farene ved alkoholbruk og til å utvise ansvarlighet i forhold til bruken. Som den annen ytterlighet så står behandlings- og omsorgsarbeid noe for dem som har fått problemer i relasjon til alkohol. Og formålet med alkoholloven er å motvirke alkoholens skadevirkninger. Det har fått klart uttrykk i dagens alkohollov av 1989, som det heter i lovens formålsparagraf. Regulering av innførsel og omsetning av alkoholholdig drikk etter denne lov har som mål å begrense i størst mulig utstrekning de samfunnsmessige og individuelle skader som alkoholforbruk kan innebære. Som et ledd i dette sikter loven på å begrense forbruket av alkoholholdige drikkevarer. Og det ble ikke gjort noen endringer på dette området da alkoholloven ble revidert i desember 2004. Virkemidlene blir i hovedsak å rette mot å begrense muligheter, og grovt sett så kan disse deles i 4 grupper. For det første så er det tiltak rettet mot tilbudssiden, for eksempel bevillingsordningen, åpningstider, monopolordninger, styrking av tilbudet for alkoholsvake drikker, opplæring av salgs- og servicepersoner. Og så er det tiltak rettet mot etterspørselen, for eksempel alkoholavgifter, aldersgrenser, reklameforbud og opplysning. Og så er det tiltak for å sikre alkoholpolitikkens effektivitet, for eksempel forbud mot hjemmebrent, smugling og forbud mot ulovlig omsetning og ulovlig skjenking. Så er det andre typer tiltak, for eksempel promillelovgivningen, forbud mot å drikke på offentlig plass, pliktmessig avhold i de fleste arbeidssituasjoner. Staten setter rammer for alkoholpolitikken blant annet gjennom avgiftspolitikken, men også gjennom alkoholloven, som gir myndighet til kommunene å fatte de fleste alkoholpolitiske beslutningene. Og da selvfølgelig innenfor de rammer som staten har satt. Når det gjelder rammene for hvor lenge det kan skjenkes, så heter det seg at kommunen står såkalt fritt til å avgjøre hvem som skal ha bevilling til salg eller skjenking, og i hvilken omfang denne retten skal utøves. Og særlig sentralt av de kommunale beslutningene er spørsmålet om hvem som skal ha bevilling, fornyelse eller inndraging av disse. Men kommunene står ikke helt fritt. Kommunens avgjørelser må treffes på saklig og på faglig grunnlag, og vedtakene må være rimelige. Dersom man skal redusere ulovlig omsetning av alkohol, så kreves det en god samordning av kontrolltiltak, både nasjonalt og lokalt, og strenge reaksjoner der det skjer ulovlig skjenking av alkohol. Høyere debutalder for alkohol forutsetter også god kontroll både fra bevillingshaverne og kontrollmyndighetene for å hindre salg og skjenking til mindreårige. Og få temaer vekker engasjement hos folk i samme grad som regler rundt alkohollovgivningen. Grunnen er jo antagelig at temaet berører sentrale emner som religion, moral, helse og livsstil og mye mer. Og så er det jo det at alkoholpolitikken ofte står i motsetning til salgs- og skjenkenæringens interesser. Vi skal huske på det at alkohol er en lovlig vare, og det å selge og servere alkohol er likeverdig med enhver annen yrkesutøvelse. Og det store flertallet av den voksne befolkningen i Norge bruker alkohol, og har stor glede av å nyte alkohol, og ønsker at alkoholholdige drikker skal være tilgjengelig både for innkjøp og i form av servering på skjenkesteder.
Og noen av oss kunne til og med tenke seg muligheten av å kjøpe vin, i dagligvareforretninger. Og det er også store næringsinteresser knyttet til omsetning av alkohol, og som i alle yrker så må man tjene penger på virksomheten for å kunne drive. Salgs- og skjenkenæringen ønsker naturlig nok å kunne drive sin virksomhet med så få restriksjoner som overhovedet mulig. Det er imidlertid utstrakt enighet om at man med ulike virkemidler skal begrense bruken av alkohol i en rekke sammenhenger. Da misbruk av alkohol gir store omkostninger i form av alvorlige, samfunnsmessige og individuelle skadevirkninger. Og i Oslo så har bystyret trukket opp relativt detaljerte retningslinjer for tildeling av skjenkebevilling. Kommunen har sin egen kommunale åpningstidsforskrift, og byrådet har også andre overordnede dokumenter som beskriver Oslos kommune alkoholpolitikk med retningslinjer for administrasjonens arbeid med salgs- og skjenkebevillingen. For eksempel så er det vedtatt en egen sak om praktisering av alkohollovens vandelskrav. Et prioritert tiltak er målrettet salgs- og skjenkekontrollvirksomhet med spesiell fokus på ungdom. Og byrådet i Oslo kommune ønsker i utgangspunktet å opprettholde nulltoleranseprinsippet når det gjelder førstegangs tilfelle av salg eller skjenking til mindreårige. Egentlig kan det tenkes at man gjør unntak, nærmere bestemt der personen det gjelder er ganske nær 18 år. Jeg synes det er riktig å være strengere når det gjelder en 14-åring enn når det gjelder en som er 17,5 for eksempel. Så der ser vi litt forskjellig på de forskjellige sakene. Og det må heller ikke være alene da den mindreårets alder, men også øvre omstendigheter som avgjør inndragningens varighet. For eksempel om det er avkrevd legitimasjon. Alkoholloven fastsetter at det er forbudt å selge eller skjenke alkohol til mindreårige eller til personer som er åpenbart beruset. Imidlertid så kan det ofte være vanskelig å avgjøre kundens alder og hvor mye de har drukket. Og det kreves både erfaring og opplæring i å avgjøre dette. Og ikke minst i å kunne nekte slike kunder kjøp eller servering uten at det skapes en rekke ubehagelige situasjoner. Og konkurransen er hard for dem som driver serverings- og skjenkesteder, og det er viktig å fjerne de useriøse aktørene når de seriøse bestreber seg på å tilfredsstille de krav som myndighetene setter. Useriøs virksomhet er konkurransevridende, og dersom det ikke tas i bruk sanksjonsmidler mot de stedene som ikke fyller kravene, så vil dette da gå utover de som forsøker å drive seriøst. Til slutt så vil jeg understreke at byrådet i Oslo ønsker at salgs- og skjenkenæringen skal gis gode rammebetingelser, og ikke minst at de skal være forutsigbare og basert på likebehandlingsprinsippet. Næringsetaten er et serviceorgan for næringslivet, også når det gjelder bevillingssaker, og vi har satt fokus på å få ned saksbehandlingstiden for disse sakene, som i dag dessverre er alt for lang. Det har også noe å gjøre med at vi hadde en fornyelsesprosess i fjor, hvor alle bevillingene skulle fornyes, så det er klart at det tar ganske lang tid. Oslo kommune anser at et variert uteliv er en berikelse for byen. Bystyret har ikke satt noe tak på antall skjenkesteder i kommunen. Det er næringsfrihet i kommunen, og alle skal i utgangspunktet ha mulighet til å etablere seg. Så da gjenstår det bare for meg å ønske dere en fortsatt.